Da er vi på. Ja, dette her er jo et stort og meget milepæl på en måte, i forhold til at vi får samle oss på denne måten. Slå en av nå. Dette går av taletiden. Selvfølgelig. Det er bra, jeg kjenner deg, Tor Inge. Og så er jeg jo meg å si som landsleder i mental helse, så er jeg jo stolt over å ha Nasjonalt senter for erfaringskompetanse som en del av vår virksomhet, i samarbeid med mange brukerorganisasjoner som har stått bak nettopp det å få opp et miljø hvor vi jobber eksplisitt med kompetanse. Og i det arbeidet som vi nå snakker om i dag, om dette med å ha valgfrihet og frivillighet i forhold til tvang, så handler det om kvalitet, og det handler om også særdeles dette med medisinfrie tilbud, fordi at det er en av de tingene som virkelig skader folk i forhold til krenkelser. VSO og Mette, dere har gjort en veldig, og Liv ser det her også, dere har gjort en veldig god innsats i det å løfte opp skikkelig problemstillingene knyttet til hva er det vi faktisk ser i forhold til tvang. Og det å skulle ha en landsorganisasjon som Mental Helse, hvor vi også kan samarbeide med andre organisasjoner, er en av de viktigste forutsetningene fremover for at vi skal nå igjennom i det politiske miljøet. Men situasjonen er jo dessverre slik at når vi beskriver virkelighetsforståelsen, og når vi ser det samlet sett fra brukerorganisasjonene sin side, så ser vi det at krenkelsene handler veldig mye om å ikke bli møtt en menneske i nød. Paul Rasmussen sa det her, dette med kjærlighet og håp, det med å bli møtt på hver menneske, er en av de tingene. Men det handler også om en behandlingstenkning, som jeg må si vi må begynne å tenke mer rundt. Hvorfor er det slik at etter 100 år med å se på hvordan har utviklingen skjedd knyttet til arbeidsdyktighet til folk med alvorlige psykiske lidelser, så har ikke det blitt bedre? Selv om vi har fått psykofarmaka, selv om vi har hatt masse behandlingstiltak, så er det færre i dag som faktisk klarer å komme seg ut i jobb enn det som det var tidligere. Da må vi stille noen alvorlige spørsmål med om det er noe feil med innretningen på det vi gjør. Mennesker som vil i arbeid og fungere i samfunnet, hvor medisiner oppleves å være som det som hindrer. Og det er en skarp motsetning til mye av det som blir fortalt som blir fortalt på mange vis, at dette er en biologisk biten, og at det er medisiner som må til. Så vet jeg det at det er mye mer komplisert enn som så. Hefte alternativer til tvang har en sammenstilling mellom brukere av sine forslag, og som har blitt sett opp imot forskning. Og da synes jeg det veldig interessant at her ser vi at dette med lavterskeltilbud og dette med kommunale tilbud kommer opp også i dette heftet, ikke bare på institusjonsnivå. Hva skjer foran før du får innleggelse og blir tvangsinnlagt? Og enda viktigere å få med oss, det er det at brukerne sine forslag er ikke noe far-fetch, noe av noen helt ute der. Det er faktisk gode, velfunderte forslag fra brukerne, som faktisk får støtte fra forskning. Men vi får ikke til å implementere det. Vi får ikke til å gjøre det på avdelingen på en sånn måte at vi ser at tvangen går ned. Vi påstår, og vi mener, at frivillighet kan oppnås, og tvangsbruk kan unngås. Og det mener vi også at vi finner støtte i forskningen på. Men hva som skjer i kommunen har like stor betydning som innkomst til sykehus. Det er i så måte så tenker jeg slik at det er litt skuffende å se statsbudsjettet, hvor vi ikke får innført at også samhandlingsreformen skal omhandle psykisk helsefeltet i forhold til økonomi. Vi behøver politikere som ikke tror blindt på ekspertisen i psykiatrien, som det finnes ingen biologiske markører som viser at vi kan si at du har en psykisk lidelse. Det finnes ingen forskning som viser at behandling med medikamenter helbreder. Men vi vet at folks sine mestringsstrategier og folks sine måter å jobbe med psykosen på faktisk kan helbrede. Og det er en vei vi må gå videre på. Hva er det slags kunnskap som ligger her, som brukerne faktisk selv utvikler gjennom sitt arbeid med å forstå seg selv og det å leve med? Og jeg tenker at dette krever en annen kunnskapsforståelse og et utgangspunkt også for forskningen enn hva vi ser i dag. Vi snakker om recovery, hefte til NAPA,
står jo mange forskjellige recovery-retninger. Men recovery handler jo først og fremst om at du får en lov til å bruke din myndighet til å ta egne valg. Og det med salutogenese, og fint må det hete hvis det skal komme på fagspråket, det er jo egentlig sammenheng og mening i livet. Det er jo det vi handler om. Hvordan ser vi vår sammenheng i livet? Og det fokuserer mer på ressurser, hva vi klarer, på tross av, og ikke at vi fokuserer på symptomer og hva vi ikke klarer. Det fokuserer på det friske, og derfor så tenker vi det at dette er en av de nye retningene som vi fra brukerbevegelsen i hvert fall tenker at dette er riktig tenkning. Dette er måten å gå videre på. Det behøves øremerket midler til opprettelse av egen avdeling som utvikler medisinfritt alternativ. Det er ikke nok å be og si til foretakene at dette skal prioritere selv. Det må et tydeligere statlig prioritering, det er en forventning fra oss, på det at også følger midler med som gjør at du tvinger foretak til å faktisk måtte prioritere. Flere brukerstyrte senger, oppsøkende team vil vi gjerne ha, men kommunene må ha større ansvar for tiltak i forkant av en innleggelse. Og her er en av de største utfordringene vi har. Hva er det vi skal kreve av kommunen? Hva er det kommunens rolle skal være i sammenhengen? Da kommer vi inn på mange tilbud som i dag står litt i fare for å ikke få finansiering i kommunal regi. Men vi har også mange boligfellesskap hvor det er mye som kunne ha vært gjort annerledes for å unngå en forverring. Nasjonal strategi for frivillighet i psykisk helsetjeneste, den krever vektlegging av brukernes erfaringer som kunnskap og politisk vilje, og også kunnskap. Og jeg tror at vi på denne konferansen her har en oppgave i å tenke hvordan skal vi også klare å formidle den kunnskapen vi sitter på som en alternativ, slik at det blir forstått i de politiske miljøene, og at de politiske miljøene også er mer oppdatert på dette. To minutter igjen, Dagfinn Bjørgen. Ja, da er jeg rett innenfor tida. Utrolig bra. Med tap av tid på mikrofon. Mental helse har begynt å jobbe med følgende, og sammen med fellesaksjonen også, så har vi snakket om dette med at nå må vi kreve at vi kanskje over en tiårsperiode skal avsette midler som skal settes av til å utvikle medisinfri alternativ. At de må søkes på. At de må være varig over 10 år, for det må bety at vi også må jobbe med kunnskapsoppbyggingen rundt det tilbudet. Hvis staten satser her, så snakker vi om noen 100 millioner som de må sette av for å kunne få til dette her, tenker vi. Såpass ambisjonsnivå må vi ha. At hvis vi skal ha nye tilbud ute, så må vi faktisk også satse, og det må satses skikkelig. Valgmuligheten tror vi også må sterkere rettighetsfestes. Men så er det sånn at det er ingen vits i å ha rettighet på et valg hvis du ikke vet hvilke valg du skal ta. Og en av de utfordringene innenfor psykiatrien allerede i dag er jo det at hvor skal du velge å være? På hvilken intermediær avdeling er det du skal komme? Som ikke står noen ting om hva de spesielt har fokus på eller spesielt kompetanse på. Så det krever at hvis vi skal ha en rettighet på valg, så må vi ha faktisk tilbud der som gir mulighet til at du kan velge. Behandling må få et nytt innhold, som jeg er inne på. Og senger behøves, men de må altså ha et annet innhold. Når vi spurte brukers på bruker på Haltdalen DPS, hva var funksjonen til senga? Så sa han det at det var det å få et avbrekk. Det var det å ha noen personer rundt seg så at man følte seg trygg. Visste at det var noen de kunne snakke med, så de kjente litt. Og så var det det å bruke litt tid. Og så tenkte jeg, hvis vi slo sammen det, hva er det da som er aktiv behandling her? Og det var også, Pål Rasmussen inne på, hva måles vi på? Hvis helseforetakene i fremtiden skal tenke at aktiv behandling, hva er det? Hvis ikke det er aktiv behandling eller aktiv hjelp, så misser man på hva målgruppa faktisk behøver. Dagfinn, da har du en 20 sekunder. Og helt avslutningsvis da, så er det så disse 4 punktene er det vi er kommet med nå for å si det innspill til konferansen her, på at den retningen her må vi ha, og vi er nødt til å begynne å kreve helt konkret millioner som skal øremerkes til formålet for at vi skal klare det. Takk for meg. Takk til Dagfinn Bjørgen.